Du, Sandra, nå er jeg veldig spent. Spiser dere mye fisk til middag hjemme? Ja, vi spiser en del fisk. Vi spiser ganske en del sushi, og så har vi en del laks. Er det noen fisk du ikke liker? Makrell tomat. Det har du ikke på matpakken. Nei, ikke kaviar heller. Nei. Liker du fisk? Ja, jeg elsker fisk. Du elsker fisk? Hva slags fisk er best da? Jeg liker vel best salmalaks og torsk. Hvis du på restaurant, hva slags bestiller du fisk der, eller går det kanskje i en spagetti eller pasta? Kanskje pasta eller sushi? Pasta eller sushi, så det såpass. Ja. Ja. Okay, Knut, hva slags fisk den beste fisken du liker? Kveite. Kveite? Ja. Hvordan kom du på det da? Morfars favorittfisk. Er det det? Arvet, kanskje. Har du sett han før? Ja, tror du det? Nei. Ja, kanskje. Tror du han spiser mye fisk? Ja. Hvordan fisk da? Ja, makrell i tomat. Makrell. Når en gullflokke, har det noe med saken å gjøre? Fiskestatsminister? Fiskestatsminister? Ja. Hva gjør de da? Fisk... Nei, jeg sjefen for fisk. Er han sjefen på salmalaks?